Holsfjorden i Viken skal nå bli en fullgod alternativ drikkevannskilde for tørste Oslofolk. Likevel er det ikke bare å bygge en ny vannforsyning. Det kommer til å koste mye penger. Og arbeidet er komplisert og kommer til å ta årevis å fullføre. Råvannstunnelen skal frakte vann de 19 kilometerne fra Holsfjorden til Huseby. Og være 5,2 meter bred. Det betyr at hele 400 000 kubikkmeter fjell må fjernes. Tidlig i 2021 startet man å sprenge den første tunnelen i prosjektet. Allerede i 2020 ble de første granmaskintakene tatt. Ved Husebyskogen bygges adkomsttunneler og gigantiske fjellhaller under bakken. I fjellhallene skal det bli plass til så mye vann at det kunne fylt et svømmebasseng like stort som 4 rådhus. Her bygges nemlig et stort og toppmoderne vannbehandlingsanlegg. Anlegget skal klargjøre vannet fra Holsfjorden til å bli drikkevann. Da må vannet gjennom omfattende runder med rens og stell, før det til sist kan sendes ut til byens innbyggere. Det skal også bygges en tunnel som fører det ferdigrensede drikkevannet inn mot Oslo sentrum. Mellom 2024 og 2027 gjøres det tekniske installasjoner og betongarbeid i vannbehandlingsanlegget. Ikke alt vannet kommer til å ende opp i badekar, blomsterbed eller drikkeglass. Derfor bygges det også en overløpstunnel på Solerudstranda. Denne skal føre overskuddsvann fra vannbehandlingsanlegget ned til Oslofjorden. I 2028 skal Oslos nye vannforsyning stå helt ferdig. Før den tid har vi brukt veldig mye penger og forstyrret mange av våre gode naboer. Likevel vet vi at innsatsen vil være verdt det. I fremtiden skal Oslo få trygg tilgang på rent og godt drikkevann, både fra Holsfjorden og Maridalsvannet.